Bibi! Reske verker. Fytter akkert. Du fikser han. Fikser han, ja. Hvordan da? Ja, det fikser du. Jeg var nede, Jon. Ok. Diamantene ligger klare. Alt er på fløyl. Her er det lille ekornet ditt. Ekorn? Har du rablet for det? Gudskjelov, du er normal igjen. Normal? Er du gæren? Ja, Egon. Se skoene dine, Egon.